En ny episode i Vulanlekene er i anmarsj, og dette skjedde forrige uke. Det var Dorulek som Vikings gikk seirende ut av. Andre øvelse, det var sterke armer, som også Vikings vant, og det betyr at de faktisk leder 3-0. Neste øvelse kan bli litt tricky. Nå får vi se hvordan de løser Rubiks kube. Det ni stykker, så det vel kanskje. Og så må vi huske å begynne med bena. Beina, og så. Og så kan vi se om det matcher farger. Klar, ferdig, gå! Først ut er altså Ullern-jentene, og det er litt tunge isblokker de skal klare å stable sammen her. Og det er litt vanskelig også, for det er motiv på begge sider, og det er to forskjellige motiv som er ganske like. Ja, det blir spennende det her. Vi ser jentene kommer jo rimelig greit i gang her, i hvert fall i fortfilen da. Men de hadde rimelig store utfordringer til å løfte disse isklossene. Ja, jeg må si at arrangøren kanskje ikke var så veldig snill der, men til slutt så klarte de å stable alle ni blokkene sammen. Så får vi se da om det er riktig. Det ser veldig riktig ut. Og tiden ble 4 minutter og 41 sekunder. Vi hopper over til Vikings. Det er ni blikker. Og da er det mest sannsynlig 3-1. Vi finner det ned. Ja, så må vi finne... Vi må finne bæren først. Og så går vi opp. Klar, ferdig, gå! Ja, Vikings setter i gang. Dette er altså tre alpinister. Det er to gutter på laget. Muligens har de en liten fordel av at de løfter disse blokkene noe lettere. Ja, de kommer også greit i gang her, men ja, bruker litt tid nå på å få organisert her. Ja, det er som nevnt da, to ganske like bilder som skal kobles sammen her, så det er ikke bare. Og da nærmer det seg slutten. Ja, det ser jo ganske riktig ut dette her. De er litt kalde på hendene, men er det muligens en ørliten feil nederst til høyre hjørne der? Dere har dessverre én feil her nede. Det betyr at rødt lag vant. Ullern-jentene knapper altså inn på et poeng, og over til neste øvelse, da er det hukommelse, hvor lagene de får ett poeng for riktige svar, og minuspoeng for feil. I denne øvelsen skal vi teste kunnskapen til deltakerne. Det vil da bli en quiz med krevende spørsmål. Hva står forkortelsen WL for? Ja. Er det Ullern? Riktig. Spørsmål nummer tre. Marit går under navnet VM-dronningen fordi hun er mestvinnende VM-medaljør i langrenn. Hvor mange gull har hun fått i sin karriere? Ja. Feil? Ja, riktig svar er 26. Nå over til noe litt annet. Hvor mange ganger har Norge arrangert vinter-OL? Nei, to ganger. To er riktig. Hva heter teamskolleksjonen til OL-en? Ja. Kollen? Ja, det er riktig igjen. Hvor mange innbyggere er det i Norge? 5,3. Riktig. Siste spørsmål. I hvilken disiplin tok Aksel Lund Svindal gull i OL i Pyeongchang? Utfor. Det er helt riktig. Det ene laget har fått 3 poeng, og det andre laget har fått 2 poeng. Og vinnerne er Vikings! I neste episode så er det hukommelsen som skal testes, og i tillegg så skal de løpe trappene i Kollen. Vikings leder fortsatt med 3 poeng over Ullern-jentene. Premiene i Vulanlekene er gitt av Telenor Arena, Scandic, Norefjell Skisenter, Tine Smart Idrettsmat, Swims, OneFoot, Neste Generasjon og Fisherman's Friend.